Hold utferdigheten Trøst deg selv, til norsk ved Anita Johanna Tørmoen ved Nasjonalt senter for selvmordsforskning og forebygging. En av ferdighetene kalles Trøst deg selv. Tanken bak den å faktisk være snill mot deg selv ved krise. For noen kommer det å trøste seg selv ganske naturlig, mens andre kan oppleve å møte på noen hindringer. Et hinder å tro at dersom du i en krisesituasjon, eller hvis noen andre det, så fortjener du ikke trøst på dette tidspunktet. Et annet hinder kan være i den tro at andre mennesker burde trøste deg, og tro at jeg burde ikke trenge å trøste meg selv. Begge disse tingene kommer i veien for å øve på ferdigheten. Gjør ditt beste for å legge merke til disse hindringene når du dukker opp, og gjennomfør ferdigheten likevel. En måte å huske på ting du kan gjøre for å trøste deg selv, å tenke på de fem sansene syn, hørsel, lukt, smak og berøring, og finne beroligende ting å gjøre knyttet til hver sans. Med synet kan du forestille deg bilder som beroliger deg. Du kan se ut av vinduet, du kan se på nattehimmelen, du kan finne et bilde av et maleri på nett, du kan se på fotografier, du kan gå deg en tur og virkelig bare ta inn synet av naturen. Med hørselen kan du lytte til beroligende musikk, musikk som du virkelig elsker. Du kan nynne eller synge på en beroligende sang, du kan spille et instrument, du kan høre på at andre spiller instrumenter, du kan lage spillelister med sanger som alle beroliger deg på en bestemt måte. Med lukt. Tenk på å bruke dufter som beroligende for deg. Lys med duft, lukten av matlaging, bruk av sitronolje eller til og med vaskemidler som kanskje har en behagelig duft. Lag deg en kopp kaffe eller gå inn på en kafé og trekk inn duftene. Lukt på en nylig hogd ved eller barnåler. Kom deg ut, gå ut en tur, legg merke til lukten av natur eller frisk luft. Med smak, dette ofte manges favoritt, og trøste deg selv med smak å spise noe av det beste du vet, drikke te og annen drikke som har sterke og beroligende smaker, spise noe fra barndommen som du forbinder med trøst, selvfølgelig moderate mengder, eller med godteri, eller en liten bit av noe spesiell mat som ikke vanligvis bruker penger på. Disse alle måter å trøste deg selv på, med smak. Og med berøring, ta et langt bad eller en dusj, klapp et dyr, pakk deg inn i et komfortabelt teppe eller kjølig sengetøy, gi deg selv massasje, klem en pute, kjenn på leire, ta på deg favorittjoggebukse i et behagelig stoff eller smør deg inn med fuktighetskrem, og bare legg merke til følelsen av kremen på hånden din. Avslutningsvis tenker vi på disse fem sansene som et utgangspunkt for å komme i gang med aktiviteter eller ting som gir oss en følelse av velbehag, også for å forsterke intensjonen med å være snill med oss selv. Dette ferdigheten, å trøste deg selv, som vil hjelpe oss å håndtere våre kriser mer effektivt.